Gutta, gutta. Aua! Er det noe som fant det på seg? Hva er det noe stål der nå? Fant kofferten en gang, vet du. Ta en rød telle. Ekstra rød, da. Skal ta æresrunde på alle dere sure mennesker. Norge av oss der som heter åpne mennesker. Det er god her.